Det spiller ingen rolle hvem jeg er. Det eneste som spiller en rolle, er media. Hva er du? Jeg vet ikke. Jeg liker bare media. Du sitter fast mellom medie og studiespesialisering. Velg media da. MK er best for deg. Du liker å redigere. Kanskje du ikke vet det enda, men du kommer til å like det i fremtiden. Og du kommer til å gjøre mer praksis og mindre teori, og så få studiekompetanse, som er grunnen til hvorfor du vurderer å ta studiespesialisering. Og forresten, du får studiekompetanse ved å velge media, akkurat som i studiespesialisering. Bare med en del mindre teori og en god del mer praksis. Det praktiske kan være å lage skrekkfilm, podcast, grafisk, vlogg, eller få lov til å være skuespiller i en ordentlig filmproduksjon. Og i samme slengen, få kontakt i bransjen, som kan være veldig viktig hvis du senere har lyst til å jobbe i mediebransjen. Medier høres jo ganske så kult ut, så velg medier da. Det er som skit. Hva er det? Bæh!